zusammen. Heute haben wir eine neue Episode an Minecraft. Yeah! Kommen wir mit mir an den Gustav! Hallo, hallo, hallo! Yeah, let's begin! Run, run, run! Gustav, wir haben einen kleinen Gabel für dich utenfor huset. Jeg vil ha hunden min. Beris meg, Buffy Toffy! Han på andre siden av huset. Du er her, du er på feil siden av huset. Du må jo gå til statuen. Ja, det er sant. Det var... Du kan ikke se videoen bare. Jo, jeg har det! Jeg skal bare ta ned statuen. Eller det kan bare være en flygende statue. Ikke ta ned. Kom. Ja, kjem seg fri. Kom deg fri! Hvis jeg liker hva jeg laget, så sikkert du nesten ingenting for episode. Men jeg laget her. En fein! Jojo! Vi skulle lage den portalen ferdig, men... Ja, du kan gå ned der, på grunn av... Da har vi noe interessant, mens jeg bare... Kom, Buffy, Duffy! Jeg skal bare ferdig holde masse ting. Buffy, hva du har gjort med den? Vi har paralysert her. Ja, det ser jeg. Kom. Vap. Ja, du skal i huset. Åh, oh shit, han går så veldig. Kunne du spå meg da akkurat når jeg skulle ta deg? Jeg tror... Ja, kom nå og følg etter, er du? Han har jo ikke kurs. Jeg tror det var problemet. Dette er jo ikke noe for Toffy, da. Jo. Ja, men kom nå, du. Jerns. Vi har jernskala. Ja. Det begynner med at... Kom, så bare fy, bare fy, bare fy. Nei, vet ikke, hvis du skal være så dum, da får du sett deg. Kom. Nei! Du burde kanskje ha jernrysning når du skal gå inn i nether. Vi har ikke kjent oss igjen. Med en gang jeg sa meg til huset. Vi har 51. Sett deg ned, din bæsj. Vi har 51 jern. Nei, jeg lager rysning til meg til den. Ja, for det er samisk jern. Og sverd. Du har jo sverd. Nei. Åh, det er godt å være tilbake. Den beste YouTuberen kom tilbake. Slash. Bottle flip! Ah, nei, det gikk ikke bra. Jeg prøvde bottle flip. Spin right around. Den er stikken der. Den er støv. Akkurat som deg. Nei. Nei! Tuna. Sorry at jeg ropet meg til opptak. Hva var det du laget nå? En bøtte! Nei, jeg skulle lage øks, og så lagde jeg to. Jeg skulle lage to øks, og så lagde jeg to jernhakke. Feil. Vi må flint. Mamma. Jeg har ikke flint. Det er bare pile. Så... Ja. Hva er det som det er til hesten? Den skal bare ha greier akkurat. Jeg har så lyst til å bare cheat og jukt og bare... Flyk til en grusplass og bare... Ta grusen. Martin, du tatt deg ikke på opptak, og så kan vi gjøre det. Wow. Ja, ikke... Du har laget mitt nå. Wow. Jeg er bare ferdig, Gustav. Du må seriøst ferdig ned der. Ser du ut som jeg har flintens bil? Nei! Nei, jeg har ikke mat heller. Hva dere har gjort med meg? Hvorfor kom du ikke til meg? Det blir sult. Ok, så bra. Jeg kan ikke ha stygge tutorial. Tutorial kan drepe folk, visste du det? Ja. Drepte nesten han Sigurd. Tar jeg fyr? Åh, hei gris! Åh, scheit! Ja, han bare så meg, og så bare, nei, jeg vil ikke ta den. Ok, vi lager et klipp helt av Gustav har funnet gravel, for det her blir jo dritkjedelig. Vi lager feil. Vi kom tilbake igjen, og vi merket at Gustav hadde gravel i inventariet. Åh, wow, Gustav. Åh, yes! Skal ikke ha grus. Like ikke det gikk seriøst. Et minutt. Det gikk 5 sekunder. Det gikk 10 sekunder, og så sa han,
Oh my god, jeg fant to gravel! Og så går han inventoryet for å finne det, og så hadde han, så hadde han 10 fra før, eller, og 9 fra før, så nå hadde han 11. Se på det fine bygget her da. Har du brukt det? Nei. Du, jeg skal, det var det jeg skulle gjøre. Jeg skulle begynne å sortere det. Jeg har lyst til å gjøre noe. Det er å blåse inn her. Nei! Det gjorde jeg ikke på. Når vi prøvde i går og... Den lyden. I et rosa heller. I et rosa. Vi må prøve å spille Rocket League også. Ja. Kan jeg se hvor god jeg er? Åh, shit, ball. Det er huleste koden din. Vi trenger... Søk. Skriv en koden din! Tre. Oh my god, vi har funnet koden din, så det er tre. Ja. Koden min er 333. Ganger 3. Jeg har jo masse mat. Sånn. Jeg tror jeg har den på lydløs. Hvis du har den på lydløs... Ei, shit! What the off are you doing? Hvorfor slår du den av? Du vet mobilen min! Ja, låt meg inn en dopa. Dopa, dopa. Nei, Gustav. Dopa, snupa. Jeg kommer ut og fer rundt og fikser litt på ting. Oi. Det var ikke det jeg tenkte, kanskje. Jeg bare mått. Yes! Jeg bare mått. Det var så bra ikke det. Unnskyld. Unnskyld. Nei, ikke sånn. Ikke tru! Oh, wow. Jeg hadde egen... Kontrollen. Det er sen. Det er teg. Ja. Teg. Fuck. Ja, kom ut til det. Vi går ikke på sånn skole. Nei! Nei, jeg går på annet. Ja, det gjør jeg også. Tjå! Nå! Nå må finne mann av blokk. Binn du meg til nedbør? Jeg er kjempe for fyr. Ja, men jeg... Har du en fyr? Yeah, nedbør! Så det er sånn at jeg burde bare se på den høyre skjermen, for der. Han skal inn i nedbør og alt sånn kul shit, og jeg setter hjemme. Den går randomlig opp. Gud. Skal jeg hoppe ut i badet? Ja, ah, ok. Min bad is ok. Jeg må ha en torch. Oh, jump around. Ja, jeg har faktisk akkurat, en torch. Hva du nettopp sa? Jump around. Jump around. Det kan jeg si sin sang. Really? I really, really Oh my god, det var det verste jeg hørte. Ah, jeg glemte fucker, altså. De kommer ikke til å slå en dritt. Har du funnet et castle allerede? Ja. Snå som mann en gutter. Holy shit! Jeg kjente å dø, jeg kjente å dø. YOLO! Au. Jeg har fått svart greier. Au. Du er i bola. Nå, men! Hør. Det er ikke så artig å få sånne lyder. Jeg viser hva han fikk gjennom. Han har det. Jeg skal ta fyr på hvis han kommer hit. Han har jo allerede tatt fyr. Ta fyr! Ja, han er jo... Han er jo mett! Jeg tar på en pikke. Nå er jeg gått med til av.
Vent, hallo. Dette er jord, da. Åh! Ja, du skal se noe til deg. Masse jord. Her skal lutma. Det er skø, liksom. Masse. Du, TV-en din er så bæsj. TV-en din er sitt! Ja, min TV er sånn og greier. Sånn og større, oi. Jeg har ikke. Her skal mulig. Amen. Her skal arkskytla. Her skal verktøyva. Au. Jeg tar fyr, jeg tar fyr. Her skal blokka. Jeg finner ikke noe kiste. Her skal mata. Mat. Ok, mat. Jeg har ikke hørt om mat. Tutorial! Så, nå ser dere masse mer. Jeg bare beveler litt. Svøren. Svøren. Jeg begynner å snakke det igjen. Jeg må skrive litt. Åh, ser du den? Du må stå i ro litt, jeg må skrive. Du har ingen som kan sånn. Drepte noe. Jeg skal gå ned hit. Jeg begynner å skrive noe. Jeg skal stå... Det er bare en gang! Jeg får se den bra skrivegangen med. Wood! Se om jeg kan skrive wood. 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 Jeg skal stå mat. Ui! Ja. Shit, det blir ikke symmetrisk. I. Det er min egen melodi, jeg er best. Ingen protest. Åh! Who else? Se, nå er det plassert. Så er det hunder og får den bli plassert. Plasser... Se, jeg kan skrive, mamma. Du er fornøyd. Nei. Jeg skal oppi her, jeg er helt vanlig. Jeg håper at de ikke klarer å drepe. Lut. De klarer å drepe når de er så liten. Jo, det kan være hvis de er mange. Nei! Se framfor meg! Lol. Får du se i neste episode? Har jeg noen klipp? Nå er jeg ferdig! Hvis jeg ble 20 år nå. Jesus Christ! Jeg tar bare da. Ja, den der er til meg da. Nei, det er meg, bare meg, bare meg. Hvem far ned den da, hæ? Det gjorde du ikke. Nei, ikke masse barn. Nei. Jesus. Ja, Jesus Kristus. Det skulle liksom en kiste av stod. Ah, det er det. Nå bare... Dia. Ja, men der er jo til meg, og så kan du få en annen. Yeeeey! Å, igjen. Jeg kan ikke ta gullet, fordi jeg... Det er ikke noe... Jeg har ikke sånn gullhår i ræva. Akkurat ikke da. Nei, men den her kan vi bare... Jeg vet ikke hvor det kommer fra, da. Åh, en tellkiste! Ok, nå skal jeg twerk på den. Dette er masse diamonds. Åh, den er til meg! Den er til ingen! Hæ? Gustav! Du må kjøpe den. Gustav, bare så vet jeg at torchene går i ressurser. Ser ut som jeg byggemester Martin. Ja. Au. De klarer å drepe meg! Men ikke når de er så liten. Jo! Bra! Kom hit. Kom og ta meg. Men hva som drepte meg, sa? Jeg hører en edderkopp. Det var den der. Ikke den bak deg. Den. Ja, for den edderkopp, ja. Skriver i chatten. Hva var det? Hvor mange gripte meg? Nå har vi lut. Jeg lut. Bullet House har lut. Nå. Ja, nå kommer jeg hjemme en gang. Jeg tar fyr.
No. No. Au, au, au. Hva du gjør? Hvor er det eget liv, man? Oh, Martin, jeg kjenner det! Raster ut deg for hver en tur. Jeg gir ikke å lete etter støffene mine. Jeg vet ikke om huset min er noe. Det er veldig masse viktig støff. Men, ja, kom inn. Hva du gjør? Ingen deg. Ok, først la kan jeg ikke opp bilde. Ja, men det er det ikke. Jeg går i huset, blablabla. Jeg må fylle den gangen med. Du måtte bare dø, jeg måtte ikke. Ja, men jeg visste ikke det kom en svart ting etter meg. That's racist. Nei, det er ikke rasistisk, det. Gangster. YOLO! Au, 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 nå tar jeg fyr. Jeg har ikke helse. Nå dør jeg. Drip. Du er allerede død. Et signal om en knipp. Riktig vei. Du, jeg kjenner at du mobber. Hallo, for sveder rundt. Men, her står det masse å kjempe. Kjem ikke forbi her uten å bli strengt. Hva var det jeg sa? Der får du fiks. Spreng her. Så må jeg lage en ny flinten stil, og så må jeg hente hengene med. Har du noe på deg? Nei. Nå må vi! Ja, det var slutten av denne episoden. Like, abonner, stykke likste videoen. Følg med Kefir i kommentarfeltet.